Hei og velkommen til dagens program. I dag befinner vi oss på Sofienmyr i Kolbotn. Og i dag skal vi ta en klasse som Maj-Britt har, som heter Step Styrke. Så velkommen inn i klassen til Maj-Britt, og la oss gjøre god step, koordinasjon, styrke for utholdenhet, og la oss ha det moro. Step Styrke, hva går den klassen ut på? Det er en intervalltime hvor vi har step-kombinasjoner og styrkekombinasjoner om hverandre i intervall. Akkurat. Så du har holdt på som treningsinstruktør en god stund? Mange år, i snart 20 år. Wow, strålende. Det er derfor du er så sprek og sporty. Ja, lønner seg å trene. Det gjør jo det. Og trener man godt, så holder man seg i god form og ser bra ut, akkurat som Maj-Britt. Så er dere klare til å bli med på klassen? Nå er Maj-Britt klar til å sette i gang, og vi kommer til å kose oss masse. Her er Maj-Britt i sitt S, vet du. Strålende. Nydelig oppvarming i foregang hele kroppen. Er det veldig mye koordinasjon i denne klassen? Ja, nå har vi holdt på med de samme koordinasjonene lenge, så nå har det blitt det. Denne klassen her, hvem passer den best for? Den passer for alle i alle aldre, jenter og gutter og i alle aldre. Kombinasjonen er enkle til å begynne med, og så blir det litt mer innviklet etter hvert. Men den passer for de fleste aldre. Og i og med at det er den kombinasjonen med utholdenhet og styrke, så er det en fin veksling som mange liker. Funker bra med step, altså, for å prøve tempo kjapt. Om man er ny i dette her, så skal man ikke være redd for å komme inn og ta en sjanse og se hvordan det går. Da er det bare å komme mange ganger, så blir det så enkelt etter hvert. Bare se på menneskene her. Du er flinke der. Strålende! I og med at du har de stoppene hvor du har styrke, så får du hentet deg litt inn igjen, så det er faktisk veldig bra. Nå jobber vi med hofteben igjen, så vi får tilte hoftene frem og varme opp. Jeg jobber en del med statisk trening, som er helt ypperlig. Fokusere på egen motstand. Du kan virkelig fokusere på muskulaturen. Yeah! Jeg synes det er kjempebra. Litt kombinasjon med styrke og kondis. Akkurat. Hva fikk deg til å starte å trene? Juleforsett faktisk i fjor. At nå må jeg bare begynne å gjøre noe. Det var det, ja. Se dere, det fungerer med juleforsettene. Her er det prakt eksemplar foran oss. Se hvor veltrenet og vakker hun er. Takk skal du ha det. Så hva er den største utfordringen med denne klassen, synes du? Altså, det er ikke noe, altså, det største utfordringen for meg er faktisk å komme meg av gårde. Jeg prøver å ikke finne på unnskyld for ikke å gå. Men det er det å holde tempo. Hun er jo et kjempetempo, så det er liksom bare, det gir seg selv. Altså, det er kjempegøy å være her. Så når du først kommer hit, så må du bare gi alt, altså. Det er jo strålende ut. Maj-Britt har jo en jente med masse energi. Ja, det smitter over på oss også, så du er bare nødt for å stå på. Så det er kjempegøy. Det er det. Det er helt herlig å høre. Du får fortsette videre. Yes, takk skal du ha. Ja, nå har vi holdt på med koordinasjon en god stund. Og ganske mye vi skulle tenke på. Men nå skal vi slippe koordinasjonen litt. Du kan fokusere på rene vekk. Og styrke på de største muskelgruppene. Helt nylig kombinasjon. Og her kombinerer man sakte og kjapte og kjapt. Sakte, sakte for å virke med samme rumpa. Deilig. Herregud. Ja, Maj-Britt kan det med å motivere klassen og virkelig få dem i gang. Har du lyst på moro, med seg at god musikk og god stemning, så tror jeg dette kan være en kjempebra klasse. Og som vi vet, vi alle trenger å lære noen ting nytt en gang iblant. Så har du ikke gjort dette før.
kanskje er det akkurat det her som skal være den nye utfordringen din. Så om du ikke blir inspirert, ta tak i klassikerne. James Dean Walker. Det er kallet James Dean. James Dean. Du åpner hele deilige rumpen. Oi. To. Du må følge med, det ikke mye som foregår. Best jo hjernetrimmen. Virkelig tenkt å holde på litt. Så skal folk være med. Ja, da hadde vi en klasse med Maj-Britt på Trine og Gretes studio. Og det var stepp og styrke. Der var det god variasjon i både koordinasjon og styrke. En veldig topp klasse, spesielt mye takket være Maj-Britt. Hun er en instruktør med masse energi, smil på lur og virkelig får folk i gang. Så det er en time jeg anbefaler. Jeg hadde masse moro. Så se dette pausen, og da skal vi få litt treningstrips fra min side og lite tips om nutrition. Velkommen tilbake.